Du har hørt det før, og vi sier det igjen. Matematikk brukes overalt, både direkte og indirekte. I dette kurset får du et innblikk i matematikk og matematiske prinsipper. Noen av disse prinsippene kjenner du muligens fra før. Vi skal anvende dem på disipliner som relevant for studenter ved Høgskolen i Molde, nemlig innenfor følgende disipliner. Økonomi og administrasjon. Revisjon. Logistikk og supply chain management, petroleumslogistikk og sportmanagement. Både eksemplene i kompendiet i dette kurset og de tilhørende øvingsoppgavene preges av disse disiplinene. Det betyr at eksemplene i kompendiet og tematikken i øvingsoppgavene er stort sett motivert ut fra disse studieretningene. Dette for å illustrere relevansen av matematikk i disse sammenhengene. Velkommen til Matt 100 matematikk ved Høgskolen i Molde.